sette i gang her. En god stund siden. Det vel bare to ganger de har gjort det i Elitserien denne sesongen. På Nadderud. Seriekamper på rad. Det jo første gang i karrieren han var klart det. Kan Tripic og Viking utnytte. Han får ikke den forbi Peder. Så de drillet tempene. Ballen går rett til beina hans med en gang. Helt alene der oppe for Stabæk. Holder i ballen. Får ikke noe innkast. Mot Salvesen, og det en god mulighet. Han spiller tilbake til Patinama, og så sendes han på løp, men ikke helt med på den kapteinen. Han går til utspill fra blir det Pakonik til Costadino. Har med seg vi stopper Pedersen der oppe også. Blir værende offensivt etter frisparket. Ryden er veldig høyt opp mot Pedersen. Stusseren videre. Stå Patinama venta. Han Erik Delanley ut til Patinama. Ja, får den inn. Ball tilbake. Og her flytter de ballen fint. Og så det oss. Bakken. Ja, velger du ikke skyte der, Markus Solbakken. Oi, så det litt dårlig kommunikasjon mellom Pakonik og Skåren. Sene skåringer, men det har vært ved. Det begynner å haste. Tripic. Får ballen dypt. Og klarer å holde den i spill. Jasbekk. Patinama til Solbakken, så er det mange med hvit trøye rundt 16 meter her nå. Jasbekk, klarer han å tråkle seg innom Salvesen. Tripic har vært mye mindre involvert i andre omgang her. Viking-kapteinen, her slår han den langt opp, og her da er det kollisjon, og så blir det lagt høyt inn, og så rekker han. Og det nære. Patinama slår inn mot Salvesen. Det blir. Stabæk på vei mot to stykker.
ikke 0-0 kamper da. Føles skuffende. Det fortsatt lenge igjen. Og her kan alt skje. Blir erstattet igjen av ja, gå fram. Bakken. Jasbek. Antinama. Tripic. Må sette inn en slutspurt her for å få sanket tre nye poeng. Stabæk, de har seks strake kamper uten seier hvis vi tar med cupen. For Gil Møyden et gult kort her for å holde igjen Patinama. Ikke så mye å si på det. Som fortsatt har tid til å mobilisere. Det ikke mye. Innlegget jo helt strålende han her. En bauta I den hodeduellen her. Birkir Bjarnarsson. Innlegget fra Aso Kløde Krogstad til her. Her kan det sementeres. Zlatko Tripic. Salvesen eller ikke han
Gelandang timnas Indonesia, Marcelino Ferdinand, mampu tampil apik saat membela timnya, KMS Kadens, saat menghadapi FC Groningen pada Minggu 16 Juli 2023 malam waktu Indonesia Barat di RP Belanda. Marcelino Ferdinand yang turun sebagai pemain pengganti pada menit ke-30 mampu memanfaatkan kesempatan dengan baik. Meski begitu, penampilan cemerlangnya tak mampu menghindarkan KMS Kadens dari kekalahan atas FC Groningen. KMS Kadens kalah 2-5 atas FC Groningen. Ini jadi laga pramusim perdana bagi klub kasta kedua Liga Belgia tersebut. Dens dan Groningen sepakat untuk menjalani pertandingan selama 60 menit di setiap babak. Groningen memulai pertandingan dengan baik dengan membuka keunggulan pada menit ke-15. Marcelino Ferdinand menunjukkan magisnya usai tertinggal 1 gol. Ia sukses membuka gol penyeimbang untuk KMS Kadens. Mantan pemain Persibaya Surabaya tersebut sukses menyamakan kedudukan usai memanfaatkan kemelut di depan gawang Groningen. Performa Dens masih stabil usai gol tersebut, bahkan Marcelino kembali mencetak gol yang membuat timnya berbalik unggul pada menit ke-42. Namun sayang keunggulan KMS Kadens tidak berlangsung lama. FC Groningen berhasil menyamakan skor 2-2. Skor imbang 2-2 menutup jalannya paruh pertama pertandingan tersebut. Groningen dan Dens sama-sama menurunkan pemain pengganti pada babak kedua. Namun performa Groningen jauh lebih cemerlang dan sukses 3 kali menjebol gawang KMS Kadens. 3 gol tersebut sekaligus menutup pertandingan untuk kemenangan Groningen dengan skor 5-2. Marcelino Ferdinand dan kawan-kawan masih punya satu pertandingan lagi kala melakoni pramusim di Belanda. Laga tersebut bakal dilaksanakan pada 19 Juli 2023 saat berjumpa FC Emmen.